Ja. Det är deilig å være sammen med dere her i morgen, og det er fantastisk å være her og minnes Herren, og minnes han vi brei og vine som minner dere av blåhansere, som var lete for dere. Til det som jeg kommer til å nevne oss om i morgen, at utan at blåver uthelt fast ikke firegjøring for synd. Vi får genge jøkken nækere mindre i Bibelen i Gamle Testamentet som viser dere av hettar, og hvordan i Gamle Testamentet viser dere fram av Jesus Kristus som døye for dere, og leser liv og leser blå flåta for dere. Det stender i Bibelen at i Hebreerbrevet kapitel 2 stender det at loven hever bært skuggar hina kommande gåa, ikke sånn og mynd tørra. Loven hever bært skuggar hina kommande gåa, ikke sånn og mynd tørra. Det viser dere at Hebreerbrevet forteller dere at det var nek ting i Gamle Testamentet som hentet, men ikke hentet til feltet, hentet tog at det var noe som skulle vise fram til Kristus som skulle komme. Og han sier at tog kan hon, altså loven, aldren, vi offrer noen, og de alltid høtt og kvart år av nødjon bæra fram, gjøre de fullkommen som kommer fram vid tøym. Bibelen er en fantastisk bok. Hon henger sammen alt som hon er en bok vid 36 boken, 23 i Gamla Testamentet og 22 i Nya Testamentet. Og tar vi leser Jøkken Hebreerbrevet, så sier vi øyelig og tøyelig at skriveren av Hebreerbrevet forteller dere etter at det var noen offer som ble offret i Gamla Testamentet, men nå har vi finnet et bedre offer. Det var noen prester som bør fram, for inn i helgedommen og liksom representerer Israels folk, men nå har vi finnet en bedre høvesprest. Vi leser om at vi hadde en sattmala, den gamle sattmalen, men nå har vi finnet en bedre sattmala. Og jeg innskjer vi det derfor ikke etter noen av hæsson skuggen i Gamla Testamentet som viser oss fram til Kristus. Det første som jeg ønsker å nevne er Kain og Abel. Her var det 2 unge menn, brøver, Kain var den eldre og Abel var den yngre. Tar for å bære ut at offre til Herren. Og jeg tror vi har bære Abel og Kain hadde et rett hjerte. Tar yngst at offre til Herren nække og til beste som der kom. Men vi leser at ta og hese bære unge mennene fer ut og tar offre hver sitt offer av hver sitt altare, så leser vi om at God han hukte av offer Abels og han godtog det, men han hukte av offer Kains og han ville ikke godtake offre som Kain kom vid. Nå hvor er det så? Jeg tror at vi leser om at Kain, han var en som var dyrka i hjørna. Og han kom til Herren vid ødlån til gåa som han hei dyrka fram av hjørne. Og vi leser om at Abel var en som var en hyre. Han passet i seg, og han kom til God, og han bær honom et altar av en lydaleis som lampe av ham og fisto og i flotje hans herre. Og vi kunne spørre oss selv hvordan ber det til at God ikke kunne godtake offre som Kain kom vid. Jeg tror vi at Kain, han kom vid de aller beste fruktene som han åt. Han er ikke offre råttnar frukter i for god. Han har valgt seg til aller beste som han kunne finne, til nå skulle han offre til god. Men Kain, offer hansara, en mynd av hvordan vi mennesker mengan røyna komme til god vid tog som vi selv kunne komme vid. Det som vi selv har gjort, okkara versk, okkara gjerer,
Men det nyttar han ikke. Abel, han kom til God, og han røst i hånden et altar via en lampe. Og han började her at visa myntena av tog lampen som øyna for skulle være offra av Golgata kross. Det er ikke blå er ikke i frukten, men blå er i en lamp. Og ta i Abel offra hetta lampe og altar noen framfor herran, så vil han mynter av hettar at lønnen som synden gjevor er deg. Og han vil mynter av hettar at åttana blåver uthelt, så fast ikke firegjeving fire synd. Men vi kan spørre oss selv, hvordan visste Abel hettar? Hver hei Abel finnes å vite at han skulle offre et lamp? Hver hei Abel finnes å vite at et kreatur, at lov måtte offres, og at blå måtte flåta for at firegjeving kunne fåast fire synd? Jo, det har han lært fra mauersynet og feiersynet. Adam og Eva. Vi vet at Adam og Eva var i Edens hava og levde i en fullkomne forhold ved God. Hver det stender at God kom nyer, han hei samfellet vidt hei, men så kom synden inn i heimen. Og skjønner var gjørt i middelen God og menneske. Og da stender det at God han kom nyer og i Edens hava, og han sier vi Adam og Eva kvært, han sier vi Adam, hver er du? Adam sier, jeg var nætjen, og jeg rønte at klea meg ved fikonen av disse hjørne som du har skapt. God har sagt, vi Adam, at han skulle ikke teka av trænen og vi Eva. Men synden var kommet inn i hendan heim. Og det stender at God han tog et lamp, et kreatur. Han drepte her, og han kladde Adam og Eva vi skynnen av hesson kreaturen som han drep. I halte det hever aller helst være et lamp for at halte myntene som God innskjer at vise okken. Dette var et sjokk for Adam og Eva. De var totalt og i sjokk at God skulle drepa et kreatur. Dette var først og fer at Adam og Eva så at et kreatur, at et liv ble tids. God har sagt vi Adam og Eva til å kunne ete av ødlån trøven i Ørstagærnen utan øynene. Men han har ikke givet ham en løyve til at ete av kreaturen som han har skapt. Det ble ikke for nattene syndaflåene at God sier vi Noah at de kunne ete av djøren. Og atter her så var Adam og Eva mynta hettar at lønene synden djever deg. Og utan at blåver uthelt så fast ikke firegjeving fire synd. Religion det som synda full mennesker røyna at gjøre fire en heilig god. Men evangeliet å ta gau og tøyendene kvart og gjøre en heilig god langt og hever gjørst fire syndige mennesker. Hetta at Kain han forstøyra i myndene av tog som god hei atlas at vurst jøgnen alla skriftene sonen Jesus Kristus som øynafyr skulle komme som et fullkomna offerlampe til hei konsekvenser for Kain og god kunne ikke godtaka hans offer. Vi leser også hettar Moses. Jeg har tidlig akkurat vi her i morgen som vi lykkes skulle hitte syndre på om en har løtt eller nå, kanskje.
Yes, fantastiskt. Detta her staveren til Aron. Ikke ordentlig til ham, men det som jeg bruker å skrive meg ikke noe i. Men det en illustration av staveren til Aron. Det stender i Bibelen at i 2. Mosebok kapitel 16 så sier Gud vi Moses fær å sla kletten. Og jeg skal lette vatten renne ut ur kletten til Israels folk. Og det stender at Moses han fer ivor og han slær kletten og en affær og vatten renner ut ur kletten. Sattne og i 4. Mosebok kapitel 20 så sier Gud atter vi Moses fær til å tala vi kletten. Og det stender at Moses fer og han sier vi Israels folk trykva tid at jeg og Moses og jeg og Aaron kunne klare å få vatten ut ur her som klette. Og det stender at han slærte kletten og en affær. Og her kom han ikke vatten. Han slærte han øyne fra treet og vatten kom ur. Men Gud sier vi Moses at du fyrer at du slærte kletten og ikke taler til kletten så skal du ikke få løyve til å komme inn og i et lova i landet. Hvor? Tror at Gud han hei atlas her at vi og i gamla testamentet kunne suttje en mynd av Herren og Jesus Kristus som bare ble slien øynafer for atler for synd. Og ta i Moses for inn og han slærte kletten øynafer av treet så avrekva i han myndene som Gud hei atla vysa okkon i gamla testamentet. Han avrekva i hendan skuggan av krossen. Og Gud sier vi han to slipper ikke å fære inn og hit lova i landet. Så kommer vi til søvnene om Abraham og Isak. Den velkjente søvn om Gud som kattler i Abraham og sier vi han, takk sånn tøyn Isak, tøyn øyneste, han og du elskar, og fær til Moria land, og offra han her som brenner offer, ha øynene av fjøtlen som skal visat her. Og så fer Abraham av sted, morgenen etter, vi Isak, og vi kjenner søvna, tar færa opp, tar genga nian av fjøtlen, her som Abraham skal offra sin øyneste son, sin øynborna son. Og som tar genga nian her, så sier og hvis du leser søvnene, så føler du kjenslene og gjør seg søvnene. At Isak sier, pape, hver offerlampe? Og du sier at Abraham sier, sånner min. Og det som om at det ikke bare en samtale og i middelen tvær menn, men det en samtale og i middelen en feir som vet at nå skal han offra sin egna son. Den øyneste som han åtte. Og som der færa nian av fjallet her, så sier Isak vi pappa sånn, pappa, her eldren og brenne, men hver lampe til brenne i offre. Og Abraham kommer her ved en svære, som et profetisk svær. Det hoksa han kanskje ikke omta, men han sier såleis når God skal selv skjutja til. God skal selv skjutja til å få oss her lampe til brenne i offre. Og så vil Isak lagt av altaren. Og vi vet at Abraham en gammal mæver. Færnum til 100. Og Isak en ung og sterske mæver. Og det var ikke Abraham som bant Isak og leie han av altaren. Nei, Isak, han måtte legge seg frivillige av altaren. Mynd om Herren Jesus Kristus, som sier, «Ønsken kan teka lumut». Nei, jeg legger til nye av meg selv. Frivillige. Og så legger Isak seg av altaren. Og Abraham, han teker knøyven og skal til at drepa sånn sin. En ekvelig dramatisk henting. Og så kommer røtten av himmelen som sier, Abraham,
Ger honom ikke mein. Det som om at det er suttje Abraham som hikker imot det god og sier, ja, men god, var det ikke det du ber meg om? Ber du ikke med om at djeva til her, min son? Høyre god sier vi Abraham, det var ikke Isak, det var ikke Isak som jeg vil ha fætra. Det var der jeg vil ha fætra. Og Isak lyfte sonderen, var kommet i midtelen med, og til, og du varst gledere fire lyfte enn du varst fyrt han som gav til lyfte. Det stender at han hittar opp, og her er et lamp som er en vekkere som er kommet fastere i noen runnar. Og det er ikke det vi ikke kjenner seg søvnene. Men så kommer det som vekkeren, han blir tidsen, han blir lagter, og Isak blir laster av altaren. Og vekkeren blir lagter av altaren, og i stegen for han. Jeg kan forstille meg at ta og Isak stod her, og han hukte etter som altaren. Han var takksammer. Han var takksammer for at det ikke var han som skulle dødja. Tid etter en fantastisk mynd av Herren Jesus Kristus, som var et fullkomne offerlampe, og som døg av krossen og i tøyen sted, og i min sted. Og det minner dere enda en for heter at lønnen og i synden djever er deg. Og at utan at blåver uthelt, så fast ikke firegjøving for synd. Så leser vi om Israels folk ta i Teivore i Egyptaland. Øysten er kjent søva. Og sender at god, han sier ved Moses at han skulle leie Israels folk ut av Egyptalandet. Og han gav dem en ekvelig grøyere instrukser på hvordan de skulle gjøre. De skulle teka et lydalest lamp. De skulle drepe etter lampet. Blåe måtte flåta. Og de skulle da smyrja blåe av en lampe og av dora stavnar utanfor husene til seg. Og Gud sier vi Israels folk, ta jeg suttje blåe, så skal jeg leipa til honom. De kunne haft sett alt mulig annet utanfor. De kunne haft glatt dora stavnar i vøkron diamanton. Men dess angelen hei færre inn i det huset og hei tidse og drype den første fødda ut i husen. De kunne haft skriva nekk vøker år om hva de hadde gjort for god og hvordan de elsket og god. Men ikke at de hei hjalt. De kunne enda haft tidse og et lydalest lamp og sett det utanfor i horna og tankt at dette må være noe godt. Men det var ikke noe godt. Så han sier, ta jeg så ikke blåe, så vil jeg leipa til kolon. Det var bare blåe som kunne få teg, som kunne bjerga teimen undan dømen, som god han kom, og han kom, som kom i vår Egyptaland. Og etter her var Israels folk mynt om etter, at utan at blåver uthelt, så fast ikke firegjøving for synd. Og at lønnen og synden gjøver er deg. Så var Israels folk leit inn i et lova i landet, og vi leser om at God han gjøver dem instrukser om hvordan de skulle offrene og altaren i for honom. Og røykeren av kvarjon altare og hver øynaste blåstråpe som rann av altaren, det var tusendavis og millionavis av djauron som var offraje i Israel. Men først evige øynaste øyt av hesson offrenon hei bare øyt endamal, og det var å pøyka fram til Jesus. Å pøyka av Jesus. Og ta i teg kom fram her, og teg bør og offre fram, så tok og hes i offrene sint tarra bort.
Amen? Nei, ikke amen. Ikke amen. Det stender i Bibelen og i Hebreabrevet kapittel 20 at det er omøveligt. Det er omøveligt. Det er omøveligt at blå tarva og bukka kan teka bostor sinter. Så kan så spyrja, kvært var dette så alt? Hvor skulle alt dette så offras? Hvor skulle alt hese djørene leta liv? Hvor skulle alt dette blåe flåta? Hva var endamålet vi hesum? Jo, endamålet var dette at hver fer og Israels folk de borde fram i offer, så visste de til at dette kan ikke teka bort og synder munar, men de mynte de av at lønnen og synden djevor er deg. Lønnen og synden djevor er deg. Lønnen og synden djevor er deg. Og at han har blåver uthelt, så fast ikke fyrdjøving for synd. Til en som jeg skal illustrere for dere nå, og jeg skal bruke dette her som vi har her. Jeg skal hava 2 menn opp her. Hvor kommer Rune? Ja. Og tar slipp å spille enklere det. Jeg tar enklere. Stille det her. Stille det her. Her. Så lyfter det hendene opp til at gjøre det dessen vi først, og halte hendene her på nær. Så hittar det ned i her. Tid, heter en mynd av Sattmala Ørskene. Og i Sattmala Ørskene var en krukka vid manna som skulle minna Israels folk av hvordan god hei tidser seg av dem. Her var stavur Arons som visste dem av til kraftene som god hei givet dem og til som han kunde bruka. Han tar det rett og stavene ut og Guds kraft virka i middeltarra. Og så var loven, det er ikke loven, det er skjerbrettet, men dette skal jo da illustrere lovtalvene som God har skrivet lover synere. Hese tingene var i Sattmala Ørskene som ble kort inn i det aller heiligste. Og det var bare en person som fikk løyve til at fære inn i det aller heiligste, og det var høvdsprester. Og ta i høvdspresteren får inn i det aller heiligste, så ikke opp her, ikke hekk nere. Og ta i høvdspresteren får inn i det aller heiligste, så stendet det at jeg hadde en kjete av honom, så jeg visste jeg skulle hense at han får inn her, og selv har jeg glemt at offra for synder søgner, så ville han være deigur. Og da måtte hala han ut at. Men nere i hesare Sattmala Ørskene, her la loven. Loven som sier, du måst ikke drepa, du måst ikke driva hår, du måst ikke gyrnast, nek av tog som naste tog en øyer og så framveis. Og man av Ørskene var et låk. Det var av godle. Det er så ikke dit. Det var av røyn og godle. Og til låket ble kattlet for nøye ståler. Nøye ståler. Kerubaner og ønglaner som Hesenberg er et godt døme om, og som der er til dagligt, det var tøyer som dømte folk. Det var ønglaner, det var kerubaner som kastet av Adam og Eva ut ur Edens hava. Ok, illustrasjonen, ikke ok. Ja. Og så ønglaner, kerubaner er en bøylet av, en mynd av domen som er iver okken.
Og det stendte at øyne for året så kom hovspresteren inn og han tog blå og han slette blåve og han var i stallen. Så ikke det myntene. Englene tar hukt og nyr av lovene som sier du skal ikke, du skal ikke, du skal ikke. Og domeren var her. Men hovspresteren, han kom øyne for året, og han slette blåve i midtelen, god og lovene. Var synten tidsen borster? Nei, synten var ikke tidsen borster. Men det stender at god som hei tål, han gøymte syndene. Han lät ikke domen komme over til. Til at øyne for skulde og en personer komme. Så er det standene å løte seg. Og så leser vi disse versene i Rombrand kapittel 3, vers 23, som vi kjenner så vel. Ødel hava synda, og taimon fattas dård gods, og teiver er rattvis gjørt, fyrir ønske av nøye hansara, vi endeløysingene som i Kristi Jesus. Hese versene kjenner vi det, men så fylker et annet vers at han har hettar, som vi kanskje ikke leser så ofta, her det stender, honom, og i god hever sett fram som nøyestål. Honom og i god som god hever sett fram som nøyestål. Halleluja. Kære tid, Herren Jesus Kristus nøyeståler okkara. Og ta i god hikkur nyr og okkon i det, vi som har sett okkar alit av Herren Jesus Kristus, og her blivit tvåeie og i blå i hansara, så ser han ikke okkon, men han ser Herren Jesus, han ser nøyestålen. Det kan godt sette deg ny. Og så sier han, for jeg viser rattvise syna, vi til at god og i lengt med oss synen har haft 12 i synden, og i avår våre gjør der. Det stender i året godt at Satan, han akærer okken innenfor god. Jeg skiljer ikke ordentlig av hvordan det blir til at Satan skal ha en sånn etgångt innenfor god som Bibelen sier at han hever. Det stender at han fer inn og han sier god, Billy gjør det ikke hatt der. Eller Billy gjør det hatt der. Billy synder jeg. Han ikke rettviser. Men det stender at god, Herren Jesus Kristus, han nøyeståler min, og han kommer inn i midtelen med og god, og han sier, jeg har tidsi domen for Billy, jeg har tidsi straffene for han, han 2 av våre munnen blåe, og Satan vil nøyter til å bakke og sige, ja, jeg vet, jeg får ikke gjort vidt det, jeg får ikke gjort vidt han. Og her tid så kommer Jesus. Alla dessa myndene som vi har sett i gamla testamentet, der pøyga og bæra fram og imot dessa øyne personen om Herren om Jesus Kristus. Et fullkomna lampe som skulle være drype av Golgata krosset, og hans blå skulle flåta til løsgjald for synd. Og da han kommer gengande, så hygger Johannes døybaren et honom, og han sier vi folkene som rundt om han, hygg lampgods, som teker borstor, synder, hømsens. Hygg lampgods, som teker borstor, synder, hømsens. For dere det et vers som vi da var hørt så ofte, men for Israels menn som framveges til løtene, og Johannes sier etter, framveges offra i nye tempelen, og hvis du heter at
Sjalt om vi offrar fer att han affär så kan det inte täcka bort och syndena och vi må färra attor att offra omattor. Ta ett hej hört och hes i årene från Johannes Döparen. Hick lampgods. Ja, det heter offra många lamp. Han säger hick lampgods som teker borstor synder heimsens. Ta vært heter en gauer taunløygur i øyren tarra. Og Kristus han ratt i armar sina ut av Golgata. Han lät blåset flåta. Han säger nu det fullgjørst. Nu jeg her, det fullkomna lampe, det fullkomna offre. Og mynte jeg kunne etter. At lønnen synden gjøver i deg. Og at åttene blåver uthelt så fast ikke fire gjøving. Fire synd. Det er en liten sanger som vi plater synd i sundagsskolen som sier så løsner en liten jenta gikk i sundagsskolen så trygg for en sånn og det her hørt i hånd God som så gaur vi hver smabat at han og dejan let sin egna son. Hon hørte hvordan synden ødlom rævur at menneskene ikke elskar God men øysene at han som tror av Jesus fer himmelen og evet liv og i lot. Og en dag hon og vidkjær og søyna det en klaran kaldan kæva dag og og spyr kvitar en kæva hon vet seg hava hørst etla seg. Men man som veik og gra og gommel og kanskje kjøtt skal være løgt i målt, hon hører ikke anna hørst enn kæve kvitastre og øtlån her av folk. Nei, omma, sværa gentan, det skriva at ått som kvitare enn snjå, det han sal som her bliven tvåa og i Herrans Jesu dyra bæra blå. Tar han og tar av eian og og av knät her fotlo og hun eldre bæ at Herren skulle i hennar sal nå tvåa og hon blev kvitare enn snjå den det. Jeg var bare en 5 år gammal smadronker ta jeg gav mitt liv til Herren Jesus. Jeg tog ikke en gang å lese eller skrive. Jeg har ikke noen teologisk utbygging. Men jeg var oppvaksen av Sarepta og jeg har hørt bådskapen om Herren Jesus. Han var kommet her nye at frelsa syndere. Syndere, det visste jeg at det var, langt som 5 år gammel. Jeg minnes det at jeg får ur sangmøyne til øyne kvølte, og lei meg knæ, og jeg ber øyne sere einfalt av bøn som et badenbyer. Jeg sier, gå Jesus, kom inn mot hjertet. Amen. Jeg har ikke vært nødt til å begynne her bøn. Så han tar for jeg vet at Herren Jesus frelsere min. Og i dag så lever innbjøringen til tøyen. Begge som her og kanskje tid som hitja og i sjønvart nå tatt av sent. Og i dag lever innbjøringen til tøyen. Herren sier kom, lät jag kom tala samman om rätt, säger Herren. Om så synder tyckare som skarlack, skulle det vara kvitar som kaffe. Om det som rejar, om det rejar som puspor, skulle det vara som kvit ull. Du rannsauer, vi blå i Kristus her. Du tidser med åter honom. Du takka Herren og Jesus for at han døye for te og i tøyn sted
og let blåe flåta som kunde være til rønsan for te. Det nøydes ikke at færa til en samkommer løyere eller en prest for å få syndertøyner fyrtjøyner. Herren Jesus, han her just nu. Han vil rensa til. Han vil gjøre denne nødja byrjan. Han vil lete til å få løyve til at han kommer inn og renser synden her ur løyve til honom. Han her hesa løtene. Og han til røyer at frelsa til. Om du kattlar av navn hans herre. Rombraue Tutjo sier således når at han, Herren Jesus, han ryker, han nå ryker for i ødeltei og i kattla av han.